Ragnhild, forrige Vestlandsindeks bød på nye rekorder med den største tilbakegangen vi hadde notert noen gang. Nå er en god del av tiltakene opphevet, noe normale tilbake, og vi har spurt Vestlandsbedriftene igjen hva de tenker om nåtiden og fremtiden. Hva svarer de? Etter en dramatisk nedgang i forrige kvartal, så ser vi heldigvis en markant oppgang i både resultatene, men også en svak oppgang i forventningene som Vestlandsbedriftene rapporterer. Og så er vi fortsatt godt under historiske gjennomsnittsnivåer, og det er særlig to ting jeg vil fremheve. Vi ser at forventningene til bedriftene knyttet til sysselsetting er svakere enn den ideelt sett skulle ha vært. Og det er kanskje det vi er mest opptatt av, ivareta kompetanse og arbeidsplasser fremover. Og så ser vi at nedgangen har vært brei, men tilbakekomsten blir ganske ulik. Og der er det to næringer som skiller seg ganske markant ut. Vi har reiselivsnæringen, som på tross av at de hadde en god sommer, en sterk juli, rapporterer om ganske dramatiske fremtidsutsikter. De rapporterer blant annet at de tror det er mer enn 2 år til før de kommer til å ta igjen omsetningsnivået de hadde forut for korona. Og mer enn hver fjerde reiselivsbedrift rapporterer at de forventer en betydelig lavere bemanning også ut av denne krisen. Og så har vi den maritime næringen, Norges nest største eksportnæring, en utrolig spennende næring for verdiskapning på Vestlandet fremover, hvor hver tredje bedrift svarer at de har svake utsikter til fremtidig markedsutvikling. Og 40% sier at de er usikre på om de har nok arbeid til å hente igjen alle de permitterte, dyktige ansatte, som er utrolig viktig, og understreker at det er viktig å få opp aktiviteten for å ivareta den viktige kompetansen vi har i den maritime klyngen. Siv, du er fra Maritim Bergen, og denne gangen har vi gjort et dypdykk i maritim næring i Vestlandsindeksen. Hva tenker du når du ser tallene? Nei, det er litt som Ragnhild var inne på, at i begynnelsen av dette året så var det veldig positive utsikter. Så kom korona sammen med oljeprisfallet og slo egentlig beina under på de fleste i næringen. Spesielt de som jobbet da mot offshore og passasjertrafikk. Så disse tallene bekrefter jo egentlig bare det som våre medlemmer melder tilbake til oss. Pågående prosjekter og aktivitet har stoppet ut, de har blitt utsatt og så videre, og de vet ikke helt hvordan fremtidsutsiktene ser ut. Og de har gått ifra kanskje å ha vekstmodus til egentlig å bare sikre driften, ivareta kompetansen og de ansatte etter beste evne, og egentlig dra ut prosjektene i tid. Hvis du skal trekke frem én ting som du tenker påvirker den maritime næringen aller mest, hva tenker du da? Det er jo et veldig stort spørsmål sånn sett, men altså, vi har veldig mange bedrifter her, og den maritime klyngen her på Vestlandet er jo den sterkeste kanskje i hele verden. Men vårt hjemmemarked er ikke her, vårt marked er der ute. Og der ute er det stor uro i form av global handelskrig, økt proteksjonisme, og ikke minst store land som importerer veldig mye av våre produkter og bidrar til aktivitet, som ikke har kontroll på dagens situasjon. Så det er veldig usikkert for veldig mange av de bedriftene i den maritime klyngen her på Vestlandet. Ragnhild, mange bedrifter på Vestlandet har trengt statsstøtte for å komme seg gjennom denne krisen. Også denne gangen har vi spurt litt om statsstøtte. Hva svarer Vestlandsbedriftene nå? Nei, nå ser vi jo at de generelle ordningene etter hvert skal fases ut, men de næringsspesifikke ordningene, da særlig knyttet til reiseliv og maritim næring, sier bedriftene klart fra at det er fortsatt nødvendig å videreføre og styrke. For reiselivsnæringen så er det et akutt behov for å komme seg gjennom en likviditetskrevende høst og vinter, og nå har vi fått videreført og utviklet en ny ordning for særlig de små og mellomstore i den næringen. For maritim næring så ser vi at det fortsatt er behov for ytterligere låneopptak og styrka likviditet. Samtidig så har jeg lyst til å si at vi ser at over dobbelt så mange av de maritime bedriftene som de øvrige bedriftene i Vestlandsindeksen sier at de vil investere i nye forretningsområder. Så det gjør meg jo litt optimistisk basert på en omstillingsdyktig næring som også ser vekstmuligheter fremover, dersom vi klarer å ivareta den kompetansen som er så sterk i den klyngen her på Vestlandet. Siv, omstilling og utvikling i en krise. Hvordan ser dette ut for maritim næring i Bergen?
Nei, altså, maritim næring i Bergen på Vestlandet har jo alltid klart å omstille seg i, med de endringene som, som tidene har medført sånn sett. Og det er et gammelt ordtak som sier «In the midst of chaos, there is also opportunity». Og Vestland Fylkeskommune har et sitat som sier at vi skal utvikle teknologi som resten av verden skal kunne ta i bruk når de er klar for det. Mm. Og der tror jeg vi absolutt er i senter, og vi har en mulighet til å ta en spydspissrolle. Vi har den største elektrifiserte fergeflåten. Vi har bedrifter som Corvus som velger å legge hovedkontoret hit. Vi har Scana som flytter nå fra Stavanger til Bergen, for det her den maritime kompetansen finnes der. Så det her den grønne omstillingen skal skje, og det her vi skal videreutvikle produkter, men også ta det i bruk, slik at når verden, resten av verden er klar, så er vi faktisk rustet. Det er jo, vi har jo snakket litt om støtteordninger fra staten under korona, men hva hjelp trenger næringen fra myndighetene? Hva må tilrettelegges for at dere skal lykkes med dette? Altså, vi har jo gitt mange innspill, både på hjelpemiddel og så videre, men også konkrete tiltak. Og det som er viktig er å komme med tiltak som stimulerer til aktivitet. Om det er statlig bygging av skip, Havforskningsinstituttet fikk 2 nye skip, som er kjempepositivt. Men vi ser også at det her har stat og ikke minst fylke muligheten til egentlig å dra i gang den omstillingen på nye energikilder. For eksempel hydrogen. Nå skal Norled få levert 2 nye ferger, tror det neste år eller 2022, som skal gå på hydrogen. Da må vi få opp volumet. Fylket kan fylle på. De kan ta et offentlig anbud med hurtigbåter, og vi kan få opp volumet som gjør at når nærskipsfart og forhåpentligvis også deep sea, altså de store skipene, er klar, så har vi mye hydrogen klar her i Norge som kan eksporteres ut. Spennende. Tusen takk for praten. Jo, selv takk.